Dagens grisefôr gir grisevekter som er normalfordelt med forventning 79, standardvekt 6. Så hvis X er grisefôr, er grisevekt, så er den normalfordelt 79, 6 med dagens fôr. Så skal du prøve et nytt fôr, og du tror at det nye fôret er bedre enn det gamle, i den forstand at forventet vekt på griser som spiser det nye fôret er større enn 79. Ny null blir da 79, og vi skal teste om my faktisk nå er større enn 79 for det nye fôret. Dersom vi velger å introdusere ditt grisefôr, er du rimelig sikker på at dette vil ha en positiv effekt på hele populasjonen, og du skal uttale det på bakgrunn av de 6 grisene over. Så du observerer 6 griser, og så skal du på en måte uttale det om alle griser som i fremtiden spiser ditt grisefôr. Og forventet vekt på dem, det er altså mye for nytt grisefôr. Er antagelsen om at nytt fôr er bedre, altså mye større enn 79, i overensstemmelse med målingen har gjort? Ja, vi har fått et gjennomsnitt i alle fall, som er 80,83, som er større enn 79. Hadde vi her fått et gjennomsnitt som var 78 kilo, for eksempel, så kunne vi bare sluttet å teste med en gang. Vi kunne aldri fått forkastning av H0 hvis gjennomsnittet hadde vært mindre enn 79. Det er klin umulig. Men her får vi noe som er større enn 79, og spørsmålet er 80,83 kilo. Er det stort i forhold til 79? Er det et stort tall? En differanse på 1,83, er det mye eller lite? Og da har vi lært oss da at det kan vi ikke si noe om før vi har tatt i betraktning variasjonen i grisevekter. Her antar vi at den er kjent lik 6, kilo som det var for det gamle grisefôret. Antageligvis er ikke det så gærent. Spørsmålet er altså på en annen måte, som står nede, er snittet i utvalget så mye større enn 79 at vi med sikkerhet kan si at nytt fôr er bedre? Eller kunne den verdien oppstått selv om fôret var dårligere eller ikke bedre? Da er det vi må ta og utføre en hypotesetest. Nullhypotesen, det er at det nye fôret er ikke bedre enn det gamle. Den er dårligere eller maksimalt like bra. Og den nye alternative hypotesen er at det nye fôret er bedre. Så mye null, det er altså 79, tallet 79. Så sier framgangsmåten vår for hypotestesing, at nå skal vi bestemme oss for testnivået. Og her har vi bestemt oss for at testnivået skal være 5%. Det gir en sett alfa på 1,645. Dermed har vi klart vårt forkastningsområde. Det ligger her. Her har vi 1,645, og det arealet der er 0,05. Så da ligger kriteriet klart for å utføre hypotestesten. Da må vi bare regne ut vår sett som vi tilfeldigvis fikk fra våre 6 griser. Gjennomsnittet, det var 80,83. Forventningen under nullhypotesen er 79. Standardviket til gjennomsnittet, det blir sigma som var kjent lik 6, delt på roten av n, som også var 6, 2,45. Og vi får 0,75. Det er vår observerte sett i det tilfellet her. Og den havner her. Her er 0,75.
Og den ligger da ikke i forkastningsområdet, og vi kan ikke forkaste H0. Vi beholder nullhypotesen, og som sier at det nye fôret kan ikke påvises og gi griser med høyere forventet vekt enn det gamle. Når vi driver sammen med hypotesetesting, en ting er å på en måte gjøre det tekniske riktig. Sett opp sett, forkaste riktig. Men i statistikk så er det like viktig å skjønne hva konsekvensen er av å forkaste eller ikke forkaste. Hva betyr det at vi ikke forkaster nullhypotesen her? På en måte i dagligdags språk. Jo, det betyr at det nye fôret er ikke bedre enn det gamle. I alle fall så kan vi ikke påvise det med det utvalget som vi har gjort på 6 griser. Kanskje hvis vi hadde samlet flere griser, kunne vi greid å påvise. Vi har i alle fall fått et gjennomsnitt som var større enn 79, men det var på en måte ikke nok bevis.